Yes. Skal starte på neste innlevering, eller ikke en innlevering, men neste oppgavesett. Som sagt, det skulle egentlig logge ut, men jeg får legge det ut etterpå når jeg får tid. Den her, den starter jo litt med mye av det samme som vi har sett på før, og så har vi litt videre og tar med oss så å si hele delen av pensum. Kanskje ikke akkurat det aller siste vi gikk gjennom, men store deler av det i alle fall. Så den første oppgaven kan jeg egentlig bare hoppe over. Det konstruerer sånne nyttefunksjoner for å illustrere risikoavers, risikonøytral og riskelskende oppførsel, altså bare tegne opp og forklare mer eller mindre og meningen med den. Altså tegne opp en nyttefunksjon for hver av de tre tilfellene og forklare litt rundt det her med nyttefunksjoner. Ikke veldig veldig detaljert oppgave, eller ikke veldig nøye, bare en kort og konsis oppgave. Selvfølgelig hadde det vært gitt på eksamen, så hadde det sikkert stått litt mer detaljert hva man ønsker å få fram til. Neste oppgave er mer eller mindre den som er hoveddelen, og som vi analyserer i forskjellige former resten av oppgavesettet. Det er snakk om et selskap som driver med oppdrett av laks. Eller om de gjør det, da, eller om de skal begynne med det. Det er ikke spesifisert. De har fått tillatelse til å bygge ut et oppdrettsanlegg. Og de har en mulighet til å velge mellom forskjellige størrelser på dette anlegget fritt. Selvfølgelig kommer det noen kostnader og så videre. Det er ikke spesifisert i detalj i oppgaven. Det er ikke så viktig. I dag så er etterspørselen etter produktet de skal produsere relativt høy. Men de er klar over at dette kan endres i tida som kommer. De har gjort noen empiriske analyser et eller annet. Jeg skal ikke si hvordan de har fått de tallene herfra. At det er mulighet at etterspørselen i relativt sett til i dag kan falle. Det er en sannsynlighet på 0,25. Den kan øke med samme sannsynlighet. Eller være på samme nivå som i dag med resterende sannsynlighet, altså 0,5. Og vi kategoriserer det her som lavt, likt og høyere etterspørsel. Og vi får da, vi har gitt noen her noe utfall i en beslutningsmatrise. Så vi har allerede fått den oppgitt og skal arbeide ut ifra den her. Så jeg sier liten, middels og stor, lavere, likt og høyere etterspørsel. Og så har vi noe utfall her da om hva det er i. Det er ikke så viktig for oss. Vi sier og antar at det er noe pengeverdier og så videre. Men ut ifra det og hvordan de har funnet fram til dem her, det er ikke så veldig viktig. 18 og 26. Så det er det her problemet i en sånn her beslutningsmatrise. Og hvis du husker fra sist og fra starten av kurset her, så var det her
det vi kalte for den her alternativ-vektoren, eller den vektoren med mulige valg vi hadde. Det her var den såkalte tilstandsvektoren, eller den som var den stokastiske biten oppi det hele. Altså, vi velger først, og så får vi et av de her tre utfallene med noen gitte sannsynligheter. Og så har vi tre utfallsvektorer, har det veldig mye streker og sånn her. En for hvert alternativ vi har. Så det er den her oppsummert i den måten vi har sett på det før. Og vi skal ut ifra det her. Det er ikke nødvendig i hvert fall, men vi skal nå gjøre det likevel. Vi skal tegne et beslutningstre der vi velger om vi skal, eller hvilken vi skal investere i, om vi skal da investere i noe som helst. Så vi har en valgnode som vi representerer med en firkant. Og vi har fire mulige valg ut fra det her. Vi kan bygge lite, vi kan bygge middels, eller vi kan bygge stort, eller vi kan velge å ikke bygge i hele tatt. Den slutter jo her og har verdi 0. Videre så er det jo utfall på hver av dem her. Det er kanskje tok litt stor plass der. Det er tre mulige utfall. Det er lav etterspørsel, lik etterspørsel og høy etterspørsel. Det var forferdelig trangt her hvert da. Jeg tror vi skal gjøre om det litt, så vi får det. Får plass til alt sammen. Som sagt, vi kunne få lavere etterspørsel, vi kunne få lik etterspørsel eller høyere etterspørsel, og det er jo likt på alle de her tre valgene. Og vi hadde for dersom vi valgte å bygge lite da, så hadde vi minus 2 dersom det var lav etterspørsel, 10 og 10 for lik og høy. Og her var det minus 10, 16, 18 og minus 12, 16 og 26 for henholdsvis lavere, lik og høyere etterspørsel. Så da kan vi begynne å regne ut forventningen for hver av dem tilfellene. Som sagt, regne ut sannsynlighetsvekta gjennomsnitt. Og nå må vi huske på, sånn som det var spesifisert oppgaven, alle de her utfallene hadde ikke lik sannsynlighet, så det er ikke bare å summere og dele på 3. Men det var høyere sannsynlighet at etterspørselen var rimelig lik i løpet av, ja, i den uoverskuelige fremtiden for det vi vurderer her. Så for den første så vil det jo bli 0,25 ganger minus 2, som er etterspørselen med, eller som er inntekten med lav etterspørsel, 0,5
gange 10 pluss 0,25 gange 10. Og hvis vi regner ut det her, så får vi 5 pluss 2,5 minus 1,5, hvis jeg ikke tar helt feil. Og da blir jo det 5 pluss 2,5, 7,5 er lik 7. Så den har forventning lik 7. Neste, 0,25 minus 10 pluss 0,5 gange 16 pluss 0,25 gange 18 minus 2,5 pluss 8 pluss pluss 4,5. Det blir 10, kan jeg stemme? Jeg tror det blir 10. Og det siste er 0,25 minus 12 pluss 0,5 gange 16 pluss 0,25 gange 26. Og dersom jeg har konstruert denne oppgaven her riktig, 8 minus 3, det er 5. Er ikke det? En halv, så minus. Jeg tror jeg har, gått litt fort. Litt fort frem her, når jeg har 8 minus 3 pluss. Se at jeg har alle tallene jeg har riktig da. 16, 26, 16, 18. Jeg tror jeg må ta regnet det på nytt, sånn at vi er sikre på at vi har riktig her. 0,25 gange minus 12. Nei. Det blir riktig. Det blir feil. Det blir 11,5 den nederste her. Enn den her da. Det blir 10, ja. Ja, da er det da er det snakk om det hadde gjort litt feil, ser jeg, i tallene her. For det var jo det var poenget med at begge skulle bli 10. Men da får vi bare tallet sånn det står. Så får vi heller diskutere det etterpå. Hva som er et tilfelle da. Så vi har 10 og 11,5. Sånn. Hvilken skal vi gå for? Skal vi bygge? Hvilket anlegg skal vi bygge? Eller skal vi bygge noe helt annet? Så vi ser på tallene. Bygger vi stort, så er det størst, så vi velger å bygge størst. Det er beslutningen vi får her. Og nå skulle jeg egentlig, jeg var sikker på at jeg hadde noen, jeg har sikkert suttet og fiklet med tallene og så videre for å få det riktig, og så har jeg glemt å skrive ned de nye. Og poenget var at begge skulle gi 10 her. Hvordan kan vi skille på hvilken vi skal gå for da? Når begge gir like forventet verdi. Har vi noen måter vi kan differensiere på de to mulighetene da, de to valgene? Dersom forventningen er lik.
Jeg har sett litt på det tidligere i faget, hvordan vi kan differensiere sånne muligheter. Og her blir det jo litt opp til dere på lært på eksamen da, og argumentere for hvorfor dere velger det. Vi hadde for eksempel, vi så litt på å maksimere minimum, altså maksimere den her minste verdien som du kan oppnå, eller maksimer, maksimum og så videre, som var, vi så litt, det var ikke helt, ofte så ga det litt merkelige valg, men også en ting som vi kan knytte litt til, tilbake til det vi gjorde i første oppgaven, eller vi gjorde den, ja, men det kan jo dere se på senere selv i forbindelse med nyttefunksjoner og litt holdning til risiko og så videre. For at den her skal bli 10, da, så vil den her være, den er 8, den er minus 3, så den her blir mer 5, så hvis den her er 20 da, selvfølgelig, så vil jo de her gi samme forventningsverdi, men det er større varians i den her. Så en risikoneutral person ville jo vært indifferent over hvilke den har valgt, men de fleste er jo risikoavers. Så da velger vi jo den som gir høyest avkastning med minst risiko. Så det var litt dersom vi valgte å ha lik verdi der. Nå ble jo det ble jo ikke sånn, så da ble jo oppgaven litt enklere. Men det var det som var litt av poenget for med den første biten her, hvordan vi skal takle sånne situasjoner. Så det var akkurat den første. Så ja, vi kan ta den med, vi må ta bort den, og så skal vi ha, vi går litt videre. De skal, eller de vurderer da, og prøve å implementere noen ny teknologi, hva det foregår i, om det er hvordan selve oppdretten foregår, eller hva det er. Det er ikke spesifisert. Eneste er at det står at dersom den her blir implementert med suksess, så vil det kunne redusere kostnadene i forbindelse med den her oppdretten. Så vi har og dersom vi implementerer den her og det viser seg ikke fungere, så vil den her selve utfallene være akkurat de samme som i den forrige delen vi så på. De har selvfølgelig, de har revet på med det her noen år. De har implementert ny teknologi og gjort en del endringer tidligere. Og de forventer at den implementeringen av det her er sånn cirka gir en sannsynlighet på 0,5 at det blir en suksess. Og de har forventet implementeringskostnader på det her, som er lik 3. Hva er 3 er da? Det er bare 3 enheter, det vi ser på. Og vi skal tegne beslutningstreet for denne nye problemet. Og skal vi investere i denne nye teknologien eller ikke? Så det er det. Tilbake til scratch. Vi kan velge om vi skal investere eller ikke investere i den
nye teknologien, velger vi å ikke investere, så går vi opp her, og vi får en akkurat det samme beslutningsproblemet som vi hadde sist. Når vi visket ut, det var 11,5 vi fant ut at vi hadde i forventningsverdi. Jeg tror det var noe sånt. Og vi dropper resten av å tegne opp resten. Det får vi ta. Det har vi jo allerede gjort. Men dersom vi investerer i denne nye teknologien, så er det jo muligheter at det blir, enten blir det en suksess, eller så blir det finnet at det der, nei, det var ikke, vi klarte ikke, det var ikke noe å tjene på det her likevel. Det var bare tull. Så da er vi tilbake til det originale i det tilfellet her. Så nå er vi tilbake til det originale problemet. Så nede på her er det igjen 11,5 som er forventningsverdien, og så dropper vi resten. Og videre så kan vi her gjøre de samme valgene. Velg å avslutte. Ja, det var tre muligheter. Og så, ja. Det blir trangt her. Bygge lite, det er lav etterspørsel. Vi har redusert kostnadene, så vi får litt andre tall. Minus 8. 2024. Og minus 10, 20 og 30. Så da kan vi begynne å regne ut forventningsverdier. Her igjen. Hvis jeg har regnet riktig her, så har jeg faktisk regnet dem. Selvfølgelig sannsynligheten her er akkurat det samme igjen, men vi får at forventningsverdien her er litt høyere. Den er 8,75. Her er den 14. Og her er den 15. Så vi har litt høyere forventningsverdier, men det var også en kostnad forbundet med å implementere den her teknologien, ja. Så vi har 15 her. Det kostet 3 å implementere. 15 minus 3 er 12. Og da har vi forventningsverdi. Det er 50%. Det er 50% sjanse at vi ender opp her. Det er 50% sjanse at vi ender opp her. Så forventningsverdien er, jeg legger den litt overalt, er 0,5 ganger 15 pluss 0,5 ganger 11,5, som var det opprinnelige problemet. Så 7,5 nå, pluss 0,5 ganger 11,5 er 13,25. Så den her er 13,25, men det kostet 3
og implementere det her, så forventningsverdien å gå nedover der er da 13,25 minus 3, så den er 10,25. Så å implementere den her teknologien, det gir ingen ekstra verdi, så ja, hva er spørsmålet? Ja, at det fungerer sånn som vi håper på. Det er jo noe nytt, helt noe nytt. Så ja, enten så er det 50% sjanse at vi lykkes, eller så kan vi eller så lykkes vi ikke, og da blir det det gamle problemet. Eventuelt så kan vi velge å ikke gjøre noe som helst, men det har jo verdi null. Så det er jo den her 11,5 som er verdien der. Så totalt verdi er jo en halv gange hvis du lykkes, pluss en halv dersom det ikke lykkes, og vi får 13,5 minus kostnaden, som er 13,25 minus 3, 10,25. Så det er litt lavere forventningsverdi dersom vi velger å investere i den her teknologien i stedet for å ikke gjøre det. Så i det tilfellet her så velger vi å ikke investere i den her teknologien. Akkurat hvordan det blir når jeg taler om det som jeg har tenkt, det er jeg litt usikker på. Men i alle fall så holder vi det ved det gamle og dropper den her investeringen i ny teknologi, går kun på det gamle, altså vanlig. Investerer kun i det her oppdrettsanlegget. Så Det var den her investeringen i ny teknologi. Videre så kunne man jo stilt spørsmål om hva du ville ha betalt da, for å investere i den her og så videre. Og det er litt det vi skal se på i neste oppgavebit. Vi skal gjøre sensitivitetsanalyse på det her problemet. Det var jo ikke lønnsomt å investere i den teknologien, men vi vil jo se litt bak det, om hvorfor, hvor ulønnsomt det er, og om hvor store endringer vi har i kostnader og sannsynligheter og så videre, for at det her kan bli en lønnsom investering. Vi så jo i forrige oppgave at denne kostnaden, altså C, det var en forventningsverdi. Så den har en eller annen fordeling, kan man anta. Og vi antar at, eller de har sett litt på det, og de antar at kostnadene er en plass mellom. Så C er en plass mellom 2 og 8, med ganske høy sannsynlighet. Så om de da har gjort en statistisk analyse eller videre funnet noe konfidensintervall og så videre, det er ikke så viktig for oss. Det eneste vi vet at det er de har funnet at det er en høy sannsynlighet at kostnadene vil ligge innenfor det her. Og vi kan jo tenke oss hvordan det her ser ut da, hvis jeg har 2 her og 8 her, og forventningen var 3, det er jo fortsatt det som i forrige oppgave. Så må jo se noe sånn ut da, kanskje veldig stor vekt på at det blir en kostnad på rundt 3, men det er fortsatt stor mulighet for at det
havner utenfor, selvfølgelig. Og de ønsker å se litt på denne sannsynligheten også. De tok kanskje en halv for at det var veldig greit, men de ønsker å se litt på denne sannsynligheten for suksess. Så vi skal starte med å lage en enveis sensitivitetsanalyse med tanke på denne suksess-sannsynligheten. Og vi skal kommentere på resultatene. Det vil jo være hovedsakelig å se litt på når det vil være lønnsomt og så videre å investere. Og da gå gjennom med denne nye teknologien. Så vi kan starte med denne sensitivitetsanalysen på sannsynligheten. Så hvis vi husker, vi hadde beslutningstreet. Nei, det var så hadde vi en sannsynlighet P for at det her var en suksess, og en sannsynlighet 1 minus P for at det ikke var en suksess. Så da kan vi jo se hva denne forventningsverdien blir. Den vil jo være P gange 15, det var vel det vi fant, og så pluss 1 minus P gange 11,5, og så minus 3 som er kostnaden for å gjennomføre det her. Så hvis vi trekker sammen alt sammen, så har vi 3,5p pluss 11 minus 3, det blir 8,5. 8,5, som er denne sensitivitetsfunksjonen med hensyn på p. Og da kan vi jo, for det første, så hadde det jo vært sikkert en god idé. Det står ikke noe om det, men en god idé å plotte den her. Vi har P her, og vi har forventningsverdien av å gjennomføre den her installasjonen på Y-aksen. Akkurat hvordan det blir, da, det skal ikke jeg si. Det begynner en rett linje, noe sånt som det er. 8,5, som er da skjæringspunktet her. Og her vil jo da selvfølgelig være, hvis den er 1 her da, så vil jo det her være 15. Hvis det er 100% sannsynlig at det blir en suksess når du installerer det her, så vil jo forventningsverdien også være lik forventningsverdien av det store anlegget. Så hadde vi 11,5 vi hadde. Noe sånn da, så kan vi jo finne en P og så videre som gir oss der de er lik. Hvis det var 11,5 som var verdien av det her anlegget, dersom vi valgte å ikke installere noen ny teknologi, så kan vi se, ja, nå skal jeg ikke lese for mye ut av den figuren der, men det er jo bare å sette inn her og regne ut for P, så kan man jo finne, hvis vi gjør det da, så
11,5 minus 8,5 deler på 3,5. Det er artig å fylle det. Det var 11,5 minus 8,5 deler på 3,5. Så det er faktisk lyg denne figuren ganske mye. Den er sånn ca. 0,86. Så vi krever ganske høy sannsynlighet for suksess dersom vi antar at kostnaden fortsatt er 3 for at dette skal være lønnsomt å gjennomføre. Så da kan man jo, selv om vi har gjort noen antakelser og basert litt på tidligere gjennomføringer og så videre, funnet at 0,5 er ganske sannsynlig. 0,86, det ligger ganske langt unna det. Så den her, ja, vår optimale beslutning, da, den er gitt at kostnaden er 3. Den er ganske robust i forhold til P-en. Vi skal ganske feil på den P-en her før at det faktisk blir lønnsomt å gjennomføre det. Så det var sensitivitetsanalysen med hensyn på P. Enveis sensitivitetsanalyse. Men husker jeg toveis, så ble det ganske mye mer komplisert. Vi skal gjøre det delvis videre i oppgaven. I neste segment i samme deloppgave så skal vi gjøre en enveis sensitivitetsanalyse. Nå med hensyn på implementeringskostnaden, altså denne C-en, som vi antar at ligger en plass mellom 2 og 8. Og vi skal gjennomføre det her for 3 forskjellige sannsynligheter, 0,3, 0,5 og 0,7. Og selvfølgelig hadde vi gjort det for alle P-ene, så ville det vært en toveis sensitivitetsanalyse. Og det er jo egentlig en toveis sensitivitetsanalyse, men det er en ganske redusert den. Så vi kan godt få til å få det her i samme figur og gjøre litt betraktninger på bakgrunn av det vi finner. Så vi har jo igjen denne forventningen. P gange 15 pluss 1 minus P gange 11,5 minus kostnaden C. Og da er det ikke verre enn at vi sett inn for P er lik 0,3, 0,5, 0,7. Regne ut det tallet som blir stående foran her. Og plotte for de her C-ene, altså. Vi plotter denne forventningsverdien som en funksjon av C fra 2 opp til 8, og akkurat hvordan det går. Det skal jeg si for sikkert. Vi er på overtid nå, så vi får ta det i morgen tidlig. Akkurat hvordan de her tre figurene, eller tre grafene, blir seende ut. Og så kan man da, på bakgrunn av det, argumentere litt og så videre på bakgrunn av hvor sensitiv denne optimale løsningen er på kostnaden som det her koster, eller kostnaden å implementere denne teknologien. Igjen så vil jo
Vi hadde noen forslag på hvordan denne kanskje fordelingen på kostnaden så ut tidligere, men det blir jo ren spekulasjon. Eneste vi vet at den er antatt å være mellom 2 og 8, og at forventningen er 3. Men som sagt, vi skal se litt på sensitiviteten i morgen, og så lar vi det være med det i dag.